Og vi tar litt her. Ja, det må du ha. Så begynner vi til neste uke. Det må du høre med han. Han har gått på skole, han da. Ikke han. Har du nok veksel? Jeg sier ikke svaren her, ikke? Småbanken først, da. Tusen takk, han først. Daniel kan begynne med en tur etter, da. Serger nummer 1, målhule, plass til store fine målhuller. Nå skal vi by, 20 kroner. 20, så den er på kvei. Rett opp hånden av den, så vil by. Takk. Takk, by. 40. 50. 50. 10 flere. 60. 60. Kjempefin målhule, herregud. Det er ingenting. 70. Med flere. Første. Andre. Stort. Selger nummer 19, så er det en plantepåse med Anubias. Fin liten plante. 20 kroner nå. 20. 30. 30. 40. 50. 50. 60. 60 kroner. Første. 70. 70 kroner, Veronica. Første. Andre. 80. Første. Andre. Solgt for 80. Fyr opp med alt. Kika på med alt. Fôrautomat. Type Eheim. Hvordan det fungerer, det er ikke feil. Dag nummer 1. Nødt til å bli 20. 20 der. 40. 40, ja. 10. Ikke mer. Ingen. 50. 60. 60, kan vi ha det? Du? Du. Det kan gå til hele hånda. Det som har siste budet kan gå til hele hånda, så vi ser. Da er det 60 kroner. Vi vil være vekk i 14 dager, så ser vi måneder. Ok. Solg. Selger nummer 3. Hvor mye var det? 60? 60. Selger nummer 3. Malhule passet til ansistrus og hyppansistrus og sånn med avtakbart lokk. Hvis de legger egg inn i, så kan du ta lokket og ta det der greit. Vi skifer. Da hører vi 20, 30, 40, 50, 50, 60, 60, 40, 70, første, andre, solgt for 70 kroner. Nei. Forlåt i bæren. Selger nummer 2, mose. Type er litt ukjent. Det er enten taiwansk eller asiatisk. Mose, grønn, kjempefin, og fint, og jeg bruker det her selv mye i mine akvarer, og jeg synes det er kjempegøy. Slager mye tid og naturlig bevegelse i vannet. Hva skal du by? 20. 40. 50. Ingen flere. Start, 50 kroner. Held opp handen, du. Sånn at vi får du se. Da er det nummer 1. Her er en fin bok. Fra Amazonas. 10 kroner. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 80. Ingvold. Nå skal vi gå over 80. 90 kroner. Første. Andre gang. Solgt. 90 kroner. Selger nummer 19. Pynteslott. Kjempefint. Hva skal du by? 20 kroner. 20. Ingen andre. Kjempefint låt. Hvis du fisker en fyrbil, du finner her. Målet går inn. 30, 40,
50. Neste 60. Siste. Første. Andre. Stopp. Selger nummer 19 ser en stor, fin pose med gulrot og gras. Det er ganske litt pante som alle bør klare å få det. Og jeg kjører det fin og grønn og begynte å kjøre opp i karet. Hører vi igjen. 20. 30. 40. 40. 50. 60. Første gang 60. Andre. Solgt for 60. Selger nummer 5 ser 4 Hero Severum Ingel. Så jeg kjører det fine festet, ja. Enda finere til større han blir. Han blir så stor. Hero Severum. Hører vi 50 lapp for dem? Det er billig, altså. Jeg så i Trondheim var 300 kroner for en. Ja, det er det. De kan koste på trobager når de... Nesten 1000 kroner for voksne. Nesten 1000 stykk. Ingen som vil 50? 40? Ja, det er 50. 50? Da har de solgt for 50. Du må ta det også. Selger noe med Bobby, jeg vet ikke hva nummer jeg gjør. Helve! Så det er luftfilter. Perfekt rekekar og den type småfisk og små akvarium. Jeg vet ikke hvor mange liter den her tåler. Det går sikkert bra i 30 liters kar. Kanskje 40. Ja. Så vi sier 60 år. Da skal vi begynne. 20. 30. 40. 50. 50. 60. 70. 70 er det du. Du da. Nå skal du bruke meg i 70. Ingen. Første. 80. 90. Nå skal du bruke meg i 90. Solgt. Selger nummer 4. Har vært på kvalitet her. Aner ikke hva jeg har. Aner ikke i en halv pose. Det er gullerod. Nei, det var det ikke. Nei, det var det ikke. Nei, sånn det er. Dette er kjempefint på alt. De sprer seg fort og vekst fra. De vekst gjerne over vatten og legger seg opp i lokket vatten, eller sant? Hører vi 20? 30 nå? 20 nå? 30? 40? Hører vi 40 din da? 50? 60? 60 her. Første? 70. 70 du? Hører du den? 70 der, 80. Første, andre, solgt for 80. Og går i bygd. Kjempefint. Det er sånn som det finnes å legge på, vet du. Så fjerner de oppi her og legger egg og koser seg. Og litt der hår der, så damper jeg bare å legge ting. Jeg tror jeg liker meg fint oppi nå her, ja. Da ser vi luftplanen under. 20. 30. 30. Og du? 40. 50. 60. 60. Og du bare til. 100. 100. 100. Nå skal vi bli over. 120. 30. 150. 150. Ingen over. Ingen over. Ingen på siden. 12. 160. Akkurat. 70. Hvor går man med det? 170. Alle grav har litt på sesong. Selger nummer 19. Hører vi 20? Ingen bruker 40 år. 20. Sånn, jeg bruker 40 år. Første gang. Hva for noe? 40 watt. 20. Her på å se. Ja. 20 grunner. 30. Daniel har det ikke 20 og 30. 40 da, Daniel. 50. 50, ja. 50
du nå? Første, andre, sorry. Skriv opp den på Daniel, du er det. Ja, jeg jobber bare bort. Kommer du fra? Tamperi. Han må betale et par. Flakkord, type Sierra eller noe liksom da. Kjempebra fôr. Det er mellom 50-60 gram. En litt liten buks på butikk, tror jeg koster kanskje 100 kroner, 100 kroner. Så er det gær nummer. Så er det gær nummer. To. Flakkord. Ja, også et dalfisk egentlig. Men så blir 20, 40, 50. Men så blir det over 50. Ingen. Har så mye sånn, jeg tror. Men så er det for vant til. Selger nummer 1, så er det Lisa Rot, som er perfekt rekekar fra Amazonasnal. Hører vi 20. 20, 30. 30 kroner. 50 kroner. 60 kroner. Første. Andre. Solgt for 60 kroner. Selger nummer 19. Lysere. Aquaglow. Perfekte planter. Det er 14 watt. Ikke på hver klasse med 15 watt. Er noen som er interessert? Er noen som har små akvarium med små lysere? Ingen? Selger nummer 9. Selger 5 ansiktsrus. Unga, ifra så stor til så stor. Hører vi en underlapp for dem. Men så blir det 100 kroner for 5 andre truser. Ingen. 80 kroner. 80 der. Hører vi en mer. Første gang. Ingen som blir mer enn 80. Det var veldig. Ja, det var veldig. Andre gang. 90. 90 kroner der. Ja, det ser vi. 100 kroner, første, andre, solgt for 100 kroner. Selger nummer 19. Fødekar. Stort er det, står ikke noe om det. Perfekt, det er sånn dyppig og lekkert. 20 kroner, som du blir. 20. Ingen over. Stort. Selger nummer 1, så er det, hva da, en stand med hule. Hålstand. Hålstand. Hører vi kjøp? En sånn hule. Fjell av min hjul til å legge det. Du ikke liker så hål, da. Hysj! Nå er det 30. 30 kroner. 40. 50. Nå er det over. 60 kroner. Første. Andre. Solgt for 60. Så er det nummer 1. Akvarium med pumpe og varmekolbe, grus og bakgrunn. Minste pris 50 kroner. Så er det 50. Nå er det over. 60. 60. 70. 80. Hvem som vil ha 80? Du. 90. 100. 100. 110. 110. 20. Det er veldig også. 120. 130. Første, andre, solgt. Selv for det sies. Selger nummer 1, så er det 5 stykker gule reker med noe et eller annet pante å gjøre. Fine rekord. Nå gir vi 50. 50 der. 40. 80. 80. 90. 100. 100 der. 400 der. 150. Nå skal vi gjøre 150.